É igual pelo Holocausto. Du, er det noe mer du lurer på om koronaviruset? Ja, jeg lurer da på at, men hvorfor er det det at de som er syke, at det er farlig for dem? Hvorfor noen blir veldig syke? Ja. Nei, altså, de som kan bli veldig syke, det er jo de som er veldig gamle. Oldemor og oldefar, for eksempel. Og hvis du har veldig gammel bestemor og bestefar, da kan de også bli syke. Og det som skjer da, det er at viruset, det puster du inn. For den måten det finnes på, det er at de som er syke puster det ut. Sånn de hoster, for eksempel. Og så svever det rundt i luften, og så kan du puste det inn. Det er derfor vi må være litt fravarme. Sånn. Og inni i nesen og i halsen vår, så fester viruset seg til halsen. Og så klarer det å komme seg inn i det som heter en celle, som er bygget opp av, som kroppen er bygget opp av. Men det kan du jo gjøre på vi som ikke er. Ja, men det skal du høre. Og så begynner det å formere seg. At det blir mange sånne små viruser inni den cellen, og så sprekker den, og så kommer disse virusene ut. Og når det skjer, så begynner vi å klø og svi i halsen, så begynner vi å hoste. Sant? Og sånn er det jo for de fleste av oss, vi bare hoster. Det er sånn litt forkjølet, liksom. Men så begynner kroppen å skjønne at nå er det noe som skjer. Nå må jeg sette i gang immunforsvaret. Og da sender det sånne soldatceller til det stedet der det er kommet virus. Og så begynner de å spise opp virusen der. Og når det der skjer, så kan vi få litt feber. Det er det kroppen vår som setter i gang et angrep på disse virusene. Og da kan vi få litt feber. Og så hos deg og hos mamma og pappa og sånt, så er det da over hvis dere blir syke. Men så er det sånn at for noen da, og de som er veldig gamle, så kan de virusene klare å komme seg langt ned i lungene. Det er ikke bare liksom oppe i halsen lenger. Og hvis de begynner liksom å invadere da, så kommer seg inn i cellene i lungene, langt ned i lungene, så kan de holde på der nede så lenge at det blir så mange av de at lungene blir helt ødelagt. Og det er da du blir alvorlig syk. Så det begynner altså med litt ondt i halsen og litt feber. Og for noen da... Åja, da skjønner jeg. Fordi at sant, når immunforsvaret er dårlig, så kommer jo det seg forbi. Nettopp. Og da kommer det ned i lungene, og da blir de syke. Ja, veldig syke. Og de som da blir veldig syke, de må da inn på sykehus. Og noen må bli så dårlige at de må få hjelp til å puste. Og noen kan kanskje dø. Ja, hvis ikke de får nok hjelp. Men hvis noen har kreft, så kan de jo dø bare med kreft. Ja. Og hvis de får korona i tillegg, så er det kjempestor sjanse for de som har kreft å dø. Ja. Og vet du hva? Siden ingen mennesker har hatt dette viruset før, det betyr jo at veldig mange kan bli syke samtidig. Så selv om det er veldig få som dør da, av de som blir syke, så kan det likevel være mange nok til at sykehusene blir kjempetravle. Alle rommene, alle sengene er opptatt med folk som har blitt koronasyke og som trenger hjelp. Og det betyr at de som har kreft for eksempel da, eller er med i en ulykke eller noe sånt, at det ikke er plass til dem. Det er liksom ikke flere senger og sånne pustemaskiner igjen. Og da er det jo kjempeskummelt. For da er det jo ikke bare de som har korona som kan dø. Da kan jo andre dø også. For det er grunnen til at vi nå må holde oss hjemme og ingen barn får gå i barnehagen og på skolen, sånn som du gjør. Og mange voksne må være hjemme fra jobben sin. Det er for at vi skal prøve å sørge for at ikke veldig mange blir syke på samme tid. Og vet du hva? Nå skal vi jo ikke klemme hverandre, ja. Og det er jo veldig dumt, for vi liker jo veldig godt å klemme hverandre. Men da har jeg hørt at du kan klemme hverandre på en annen måte. Skal jeg vise deg? Sånn. Så hvis du gjør det samme, så klemmer vi hverandre. Kan du gjøre det samme? Det var jo god klem du gjør, Mathilde.